Nå skal jeg vise hvordan du logger inn og kommer i gang med Tinkercad. Tinkercad er et 3D-designprogram som er på nettet, og er en fin inngangsbillett for å komme i gang med 3D-design for elever og lærere. Objektene du designer i Tinkercad kan enkelt lastes ned og for eksempel 3D-printes. For å komme inn på Tinkercad så må du finne en nettleser og skrive inn tinkercad.com. Når du kommer inn på nettsiden så går du opp i høyre hjørne, der står det Log in. Her velger du da Educators og Sign in with Google. Når du har kommet inn i Tinkercad, så får du en meny på venstre hånd, hvor det står på toppen Classes, som da er hvis du skal ha egne klasser eller andre til å se på designet eller dele design. Det skal vi ikke gjøre nå. Nå skal vi gå på neste, som heter 3D Designs. Her kommer opp alle tidligere design du har gjort i Tinkercad. Nå skal vi lage et nytt design, så da tar vi Create New Design. Nå er du inne på arbeidsflaten og er klar til å designe.